Snorre. Med dets. Nå er det tungt jeg. Hæ? Tungt jeg. Seriøst. Har du hva skiløper om? Ja, det gikk bare gode dager. Nei. Litt greier inn der da, ikke noe? Får bare stå i det. Ganske slitsomt faktisk holdt på å springe og prøve å finne ut hvor ned hen. Jeg har åpnet meg for mye klær, jeg, så det er skikkelig. For å prøve å få til et foto, eller bilde, til adresse av VG, NRK, Filmtenne og Ernst. Ganske slitsomt faktisk. For så. Kjenne. Tungt jag. Ja. Sikte. Nå sikte jag. Fan, det er så jævlig. Du spiller lommer til, altså. 3-9. Det er balansejagene. Det er sånn 15 sekunder forskjell på dragene. Vi skiller 1,4 laktat på 15 sek. Ja, jævlig. Ja, ja, sånn er jeg. Og med det så kan jeg vel ønske velkommen til en ny uke. Så vi starter med en god gammeldags 6x10 minutter intervall i rullesløype. Så det er bråk, selvfølgelig. Men sånn da. I hvert fall, nå er det i gang i uka. Så starter med intervall, tungt. Tung start på uka. Så nå må vi hjem og slappe av og spille PlayStation og ta livet med ro, tror jeg. Så noen fingeren her er ødelagt, så må vi spare den litt et par dager. Så nei, så vi snakker senere, folkens. Du? Hæ? Straffer seg? Ja, det straffer seg. Nå har vi hatt så fint vær. Nå kan vi vise opp her nå. Har du slått deg, eller? Nei, jeg var jævlig kald. Kjære nå, folkens. Nå slutter det å regne. Ja, det er så sykt. Det er bare en del av genseren. Fysø. Skal vi se, ja. Nå skal han siste skvis. Jeg er ikke noe bløtt, sikkert. Straffet seg nå 30 grader i... Så jeg har vært... Jeg har vært på sykkeltur. Jeg har... Skulle ha... Trynet over her. Nei. Tror du ikke fint? Det var... Jeg har vært redd av et tre. Det var så stor rot. Og jeg satt meg rett for å fly over. Men... Nei, vi har fått syklet litt, ja. Og akkurat når vi er på toppen, på 2600 meter, kanskje. Ja, da begynte det å regne. Og det er ikke sånn at det kommer litt regn. Men nå er jeg så kaldt at jeg må inn mot det. Vi snakkes. Her kommer... Jeg tror jeg har to klipp fra... Fra sykkelturen. Fra hvordan det var. Det kostet hent jobb. Så jeg skal se om jeg får til å redigere den her nå. Elbike. Sykt. Tore. Går han nå? Deilig. Sikkert ikke noe kaldt og bløtt.
Åh, rett oppi her. Åh, det er kaldt, eller? Det er nesten det er vondt. For det er så kaldt. Det er varmt, ikke, eller? Det er varmt, ja. Det er varmt. Så, nå må jeg sitte og varme meg litt oppi her nå. Kose meg, så... Det er fin utsikt, da. Du kan se på hjemme her. Ja, det er kjempeutsikt. Det går an å sitte her og kose seg nå i en liten stund, så det blir sette seg på telefonen, slappe av, skjelp på YouTube og få igjen varmen. Det er det som er planen, så det er jo kaldt. Skikkelig kaldt også. Men testet sånn e-mountain bike i dag. Rett og slett var det jeg skulle ha restøkt og ville bare ha litt fra en annen enn off-road, eller road-sykkelen min, så kjørte inn. Jeg synes det var fint. Jeg fikk faktisk opp puls, kjørt på eco-mode, så at du må trå i en del, i hvert fall oppover. Så det var nice. Oi, oi, oi. Så nå skal vi se på her, og så blir det litt middag, men nå må jeg legge ned kameraet og varme fingrene mine. Du må liksom holde den fra. Der. Det var veldig bra. Ja, men du sa det når det er lett å få den. Og så liksom, bang, bang. Så det var økta si med Øyvind. Perfekt som vanlig, FaceTime gjør jo susen det. Så... Men det var veldig mye tordenolyn. Ja, det var kanskje litt bråk. Så nå tror jeg vi skal komme oss og gå rett til... Nå skal jeg springe på mølla. Så... Det er plan. Se hva du har fått. Oi. Ja, det er for å leke i. Her. Det var heldig. Skal vi ta den her med lys, kanskje? Det er stavet til deg, lurt til oss. Det er lurt til meg. Jeg kan ikke springe noe. Det er kanskje stavet til jeg kommer hjem. Skal vi se. Det leker i US, som skjønner jeg ikke. Her har du to for stavet. To varianter var der. Men du har trengt det, du har ikke det. Jeg skal etterpå. Du må jo ut og trene da. Nice! Det er bra. Det blir hufsing da. Bestemor skal på tur. Det blir hufsing. Ja, det er fint. Nå stiger vi og springer. Det har ikke skjedd. Så vi snakkes litt senere. Ny dag, nye muligheter. Og det som skal skje i dag, er litt annet enn det vi har gjort alle andre dagene. For, oi, oi, oi. For nå så skal vi, jeg har tatt med sykkelklærne som dere ser. Vi skal hoppe i bilen, og så skal vi komme oss ned til Salt Lake. Så skal jeg treffe Luke og resten av gjengen der, og så skal vi ha en sykkeløkt, andre økt. Før vi skal videre på amerikansk fotball. Litt barbecue der, litt amerikansk fotball på kvelden på tribunen. Nå turer vi ned til Salt Lake, og så setter vi i gang med... Ja, sykkelturen blir jo vanskelig å få filmet noe særlig, men jeg tenker vi setter i gang med litt barbecue og diverse, så det blir nice. Det blir en god dag. Været spiller relativt godt på lag, men heldigvis litt finere i Salt Lake enn her i Park City, så det kan bli bra. Barbecue neste! What's up? Live. Hello, Johannes fans. We're in the kitchen, eating some corn. Brian is here also. Ian, introduce yourself. Yo. Hey, guys. About to go to the football games. Big barbecue activities. Oh, you're really gonna do that. When I was at Ollie's, though, they're all outside. We're just eating corn. Yo, we're back in the ski house. Oh, let's go, Sam. Yes, Sam. Whoa.
Chug Buddy, Walker, welcome to the Ski House, Utah edition. This is how we do it. Så her vi på... Nå har vi ryddet opp da, vi har suttet og pratet og styret. Nå skal vi på fotballmatch. Så her har vi grillet, burger og pølse og diverse. Så vi er ferdig med økta, sykkel, og så er det klart for match. Så nå turer vi på match, og så ser vi hvordan det blir. The next one. I hope so. Yeah, that for sure. Oh my fucking god. Her er kunstgræse, og her er banen, så her står vi da. Så det er også media, så nå skal vi legge på, legge på, fordi vi får ikke lov til å, vi får lov til å filme. Men vi gjør noe live. Så det er ikke så spennende. Her snakker vi VIP, eller? Her er VIP. Ass, det gikk ut, da. Wow! Neida, ikke da. Men nå... Altså... Det er jo så vanskelig å... Jeg vet ikke om dere har hørt noen ting av det jeg sa. Mest sannsynlig ikke. Så nå tenkte jeg at jeg skulle si godnatt, rett og slett. Og så snakkes vi i morgen. Og så en ting til. Må rette en stor takk til den små gjengen, eller guttene på college her da. Ja, college her som holder på, og som laget den barbecuen da. Dere får se hva livet mitt består av, som er trening, spising, soving. Og nå skal dere få se hva det er. Nå blir det en sånn tur selv. Nå skal dere få se hva det virkelig består av. Her er matdelen av det. Litt synd på det, altså. Så i dag ble det burger til middag. Søtpotet. Søtpotet. Farris. Her er noe løk. Har du ikke tatt på løk? Nei. Jeg som har stått lenger på. Jeg får prøve det etterpå, på neste burger. Så, det er det livet mitt går i. Trening, spising, soving. Så det er godt det, ja, da. Det er beste dagene. Litt golfing. Vi må prøve å spille golf, hvert fall. Det her er digg, altså. Da, folkens, nå skal jeg vise dere
Hva har jeg kjøpt? Det funket ikke. Var du redd? Dere spent? Jeg spent, jeg også. Jeg var hentet det, altså. Det var så svært, da. Det var litt stort. Hva er det? Skal vi se. Boga. Det ikke noe reklame, så det... Her jeg kjøpt for egne penger. Så ikke noe reklame. Det står at du skal åpne deg, Mina. Jeg åpner her, ja. Åpne her, så da. Og en reisekoffer. Så jeg kjøpt meg koffer, folkens. Og så må vi vise dere det kule aspektet med den. Nå kommer vi komme og stille her. Skal vi se. Hva er det for da? Ja, det er klart, for her er det en gaming-skjerm! Så her er det noen plass til... Her skal jo da Playstation inn i. Så kan man legge Playstation, kobler man til Playstation her med den og HDMI-kabelen. Og så har man jo litt sånn ladere og sånn her. Og så er det da en sånn fantastisk greie, at her så har man én kontakt. Som vi bare putter inn i, så har man den gaming-skjermen, Playstation her, kontrolleren her, og det her blir jo helt magisk reis med. Men skulle du sitte og spille på flyet? Nei, ikke på flyet da, men så nå tenkte jeg at jeg skulle gjøre om Toyotaen min, så at jeg skal ha vanlig 220 volts i Toyotaen, så kunne jeg sitte og spille når du kjører meg til shake-ampen og sånn. Så det var dagens lille gladnyhet fra Park City. Så nå skal vi gå og legge oss. Jeg vil bare vise dere her, for denne kom akkurat. Så... God natt, folkens! Det er musikk! Så fikk dere se økta si med Kevin og Walker og Luke som var med på økt. Så det var en fin økte, nå har vi gått 2 timer, nå skal vi komme oss inn, slappe av. Så er det mulig at jeg og Kevin skal være på golf, vi må se litt om vi får tak i tee time. Men vi får se, så det er planen. Men hadde med oss egen filmer, vet du. En dame som er på US Ski Team som har hatt ansvar for filming, så det er jo perfekt, da. So what do you think, Kevin? I'm just thinking I want to get on the green. Yeah, okay, let's see it on the green then. Now the pressure comes out. Yep, now the pressure here. But it's quite beautiful, though. The scenery here is very nice. Yeah, got lucky with the rain. Yeah. Ah, there you go. Too much? Too much, you're a little bit too strong, but no. It's perfect. Middle of the green. Hey. Nice. I know what I'm doing. There we go. Looking great for a birdie here. Yeah, fake it till you make it. Yeah. I'm a wuss. You pull the camera out and I just crumble. A little bit hard, I guess. So now we'll see if I make it for a birdie here. Yeah, but yours, still possible. At least not a birdie, but... Oh, yeah! That's it, though. I'll take that one. So, straight when I bring out the camera, it helps me.
it's like ruining for you. How many times have you been back and forth there now? This is a training session. Yeah, okay. Yeah, because we are just on a practice green. Yeah, but if there was no tee, that was going in. Yeah, that's true though. So you were putting four and birdie, but you ended up with an double bogey. Kevin double bogey. Yeah. So look how beautiful, guys. The colors of the trees are starting to change. Oh, I thought you were filming me. Oh, look how beautiful, guys. She's, or girls, I guess, but yeah, he's taken. So, I was more talking about the nature here, but yeah, you can say it as you want, I guess. So we're both struggling a little bit about where the green is. We just know it's 222 meters away, but yeah. It's just up here somewhere, like over there. So let's see Tiger Woods do his thing. Let's go, Tiger! You know what I'm gonna do? I'm gonna put this club away for the day. You should bring out your six iron. I know. So we are now on the last 9 holes for the day. It started to rain when we arrived, but it's actually been quite nice. But now you see here, guys, it's pretty dark, so hopefully we will manage to finish up the round before the rain starts to hit, I guess. There you go. Look at that. It's perfect. Four iron. That's my new club, maybe. That's your new club. Perfect. Look at this view, though. It's insane. Kevin is laying there, a little bit further down, but... Oh my goodness gracious. Hold. Yeah, we'll find that one. Sure. Yep, hear that applause? Yeah. So close though, but oh. T-shirt contest. So right when we were ending, like the last hole, it's just starting to rain so much. So now you'll see, like, oh my god. Now it's wet. Now it's wet. You can see it on the lens as well. But it's pretty still with the sun shining through the rain. Yeah, it is. So now we're heading back home, finishing up 18 holes, and done for a day, I guess. Did we shoot even too, with a par, all the way? Yeah, we were even, the whole way actually. We had one birdie and one bogey. Yeah, besides the one double bogey you had on. Yeah, that's true though. That doesn't count. But yeah, you can definitely see it's raining. And I think the camera will be broken if I keep it outside anymore, so we'll just call it a day now, I guess. So, bye. Thanks for playing with me. That was good stuff. Thanks for joining. A lot of fun. Yeah, it was good. Really good. Da vi fra leiligheten. Du klar for hjemreise? Jeg klar. Nå har vi vært her I 4 uker. Eller 3 uker og 6 dager. Så nå skal vi hjem. Så blir det jo helt sikkert godt å komme hjem, tenker jeg. Det blir jo det. Så med det så sier vi ha det til Deer Valley og den fine plassen vi har bodd på her nå. Så vender vi snuten hjemover. Så ja, det vel egentlig ikke så mye annet å si enn at Park City har vært bra. Det har levert etter forholdene bra, selv om jeg ikke har fått sprunget og testet alle de som sier i hvert fall de fine løpestiene, så... Jeg har det. Pappa har det. Er du fornøyd med dem, du? Veldig bra. Så da har vi egentlig bare å egentlig takke for nå, og så håper jeg akkurat synes at det at jeg laget litt vlogger herfra har vært fint. Jeg har gjort så godt jeg kan i hvert fall. 3 vlogger jeg godt fornøyd med, og
blir jo bedre på det, så kanskje kommer det noe litt flere når jeg kommer hjem også, det får vi se på. Jeg har I hvert fall en jeg skal hjelpe, det som jeg skal vise dere når jeg kommer hjem, så da, det får vi ta om, ja, litt av uke. Så jeg tror bare vi takker for noe, det ikke mye annet å si. Det har vært bra. Nå skal vi hjem til Trondheim, til regn. Reiser vi fra sola og blå himmel her, hjem til 12 grader og regn, så det blir veldig størselig, men det eneste som sikkert at vi kommer tilbake. Og det sikkert om ikke, det blir sikkert et halvår, men forhåpentligvis så kommer vi tilbake om ikke så alt for lenge. Så takk for noe, folkens. Vi ses om ikke så alt for lenge vi heller.